Da har jeg fått med Ove Østli, førsteamanuensis fra NTNU. Og Ove, vi skal snakke om en del myter I forhold til undervisningsmetoden Flip Classroom. Mitt første spørsmål holder det å lage videoer I et Flip Classroom undervisningsopplegg? Nei, altså det jo fortsatt det man på en måte gjør sammen når studentene samlet på campus og sammen med det som underviser. Det jo på en måte det jeg tenker på som ryggrad I omvendt undervisning og Flip Classroom. Altså, videoene en veldig god støtte og det et veldig godt medium for at studentene skal stille forberedt til de læringsaktivitetene vi jobber med når vi på campus. Så jeg vil I utgangspunktet si at det holder på en måte ikke å fokusere på å lage videoene, men man må ha et veldig bevisst forhold på hva på en måte man legger I videoen, og at det har en veldig sterk sammenheng med hva man skal gjøre når man på campus, sånn at det et reelt, så at det du forbereder deg på en reell støtte til den læringen du skal gjøre når du på campus, sammen, gjerne sammen med andre studenter, da. Det jo og det som underviste dem. Må du lage videoen selv, eller kan du bruke videoer andre har laget? Begge deler, altså. Og jeg anbefaler kanskje å starte med å finne ting som andre har laget, ta utgangspunkt I det. Men av og til så ser man at på grunn av språk eller på grunn av kontekst, så stemmer ikke det her helt I forhold til det jeg ønsker at mine studenter skal jobbe med, så da må man lage selv. Mange lærere, vi sliter jo med at studentene skal ha forelest eller forberedt seg til undervisningen. Stemmer det at flere studenter forbereder seg når de får video I forberedelsearbeidet, kontra at vi sier at de skal lese et kapittel I en bok? Ja, det har vi jo støtte I flere studier og flere metastudier som ser at ved bruk av video så jo flere studenter forberedt, og de jo bedre forberedt. Og om jeg relaterer det til egen forskning, så har vi jo innenfor kroppsøving noen emner som tar opp tema som går på læringsteori, og det kanskje noe av det mest teoritunge vi har I lærerutdanningen på kroppsøving, der du skal på en måte forstå hvordan kroppen og bevegelser læres. Og de teoriene kan være vanskelig for studentene å forstå, fordi de kommer inn I utdanningen med så veldig ulike utgangspunkt. Og det vi så når vi flippet det her emnet var jo at på flere måter så syntes studentene her var utrolig bra da. Det gjorde at flere forberedte seg, og det gjorde at hver enkelt student følte seg bedre forberedt. Og det så vi når vi gjorde intervju med studentene. Og I forhold til at flere forberedte seg så klarte vi på en måte å skape en slags indre justis innenfor studentgruppa på at de faktisk også skulle forberede seg. Fordi vi tok det på alvor når vi sa at vi forventer at dere forbereder dere med å se denne videoen, fordi de aktivitetene vi skal gjøre på skolen tar utgangspunkt I at dere har gjort det. For tidligere så hadde vi jo satt opp leseforslag. Vi hadde liksom sett opp, ok, denne økta så ønsker vi at dere skal lese sånn og sånn og sånn. Men vi kunne aldri stole på at nok studenter hadde lest det, eller at de hadde forstått det godt nok, så vi endte opp med å forelese I det her uansett. Og det klart, da ser jo studentene etter hvert at det ikke nødvendig kanskje å lese, fordi han Ove kommer til å forelese om det her uansett, så da bruker jeg ikke tid på å lese det. Eller at det ble for vanskelig å forstå, sånn som for eksempel dere teorien om hvordan bevegelser læres I kroppen, det var vanskelig for mange, og da klarte de ikke å forberede seg. Men med å se video så sa de at endelig så kunne de føle seg forberedt til å komme til undervisning, og det var en veldig god følelse for mange som da tidligere hadde følt seg lite forberedt, og som det største ønsket de hadde var å kunne sitte bakerst og være usynlig når vi hadde undervisning. Og når vi da kom på campus, så hadde vi, når vi hadde flippet det, så sa vi, ok, her gruppeoppgaven I dag, og da kunne det jo være for eksempel at de skulle gjøre ulike bevegelser I gymsalen, gjøre ulike aktiviteter, så skulle de da diskutere og vurdere ulike teorier på læring sammen. Og det klart, hvis du da ikke hadde sett videoen, så ble du plutselig sittende der og kunne ikke bidra noen ting inn I det gruppearbeidet. Og det sa jo det her studentene da på intervju I etterkant, at det var jo ikke noe behagelig å være I den situasjonen at du ikke kunne bidra inn I læringsarbeidet. Noe som gjorde at flere og flere underveis da, etter hvert forberedte seg. Så både flere studenter forberedte seg, og de var bedre forberedt, var vår erfaring I den forskningen vi har gjort på det med flipped classroom.